Hallo. Det jeg synes er kult med denne bilen her, er girspaken. Utrolig kult design. Kjempefint interiør I bilen. Fantastiske knapper. Har ikke sett noen andre ha like. Navigasjonen utrolig bra. Det har 3D-navigasjon, hvor du ser omgivelsene veldig enkelt. Hvis du ønsker, så kan du bytte ut displayet I bilen med navigasjon, for eksempel. Du slipper da å ta blikket vekk fra veien. Du har full oversikt hele tiden. Bilen har duftspreder. Da kan du velge mellom 3 forskjellige dufter. Lukter kjempegodt, og du får en frisk omgivelse I bilen. Likte du bilen? Ta en tur innom. Vi snakkes.